Det tar bamle. Du skal kjøre. Du skal tilbake der du kom fra. Ja, Jan Frode. Hva skal du gjøre nå? Skal vi ta det gøy da? Ok, er vi her nå? Nå vi i Kragerø på Folkets Hus. Er det noe å finne her da? Hæ? Er det noe tull å finne her da? Jeg tror det blir noe tull her i dag altså. Det er ikke bare ordentlig i Kragerø. Har du gjort for deg? Ikke stort. Prater jeg med kjent folk? Nei. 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 Har du shoppa? Hæ? Shoppa? Shoppa, ja, shoppa. Kan du få av det videokamera? Jeg hater sånne ting. Skal jeg fortelle deg hva jeg har gjort i dag? Ja, fortell da. Ok. Få av det. At ikke de ansatte kan begynne å høre på hvor som er tillitsvalgte. Det er noe dritt. Hæ? Faen, bråkjøring. Det er jo feil, og... Nei, for at den avtalen som er inngått med arbeidsgiveren her, er at vi skal diskutere oss med den enkelte, og du går fri til å si at nei, jeg vil ønske ikke ta fri. Ja, nei, jeg ønsker som sagt. Så da må du finne en annen løsning på det, og hvis du likevel da blir hjemme hjem, da er det bare å ta kontakt da også. Har jeg forbi løsning? Jo. Nei, det blir for dumt. Hei. Hei. Du kommer fra Svampadilje. Janne er ikke her. Borgestad går her om dagen.
Och det var en av de som de har de jordbärplockarna och de tjänar faktiskt bättre än de som sitter runt ute. Och de brukar ungdom, specifikt ungdom, alltså de kan inte bruka det plocka jordbär för ungdom gidder inte längre efter 3 dagar. Men de vill gärna ungdom vill gärna sitta på rabba och sälja jordbär. Ja. Till huslön. Ja. Så kan vi. Nå droppar vi pizza då kanske du fick grepp på. Mm. Tar vi kväll.